Takk, president. Selv om vi har gjennomført en 10-årig opptrappingsplan for psykisk helse, så er det viktig at vi ikke slår oss til ro, men fortsetter innsatsen på dette viktige området. Som statsråden var inne på, så er det bygget 75 nye distriktspsykiatriske sentre, og det er avgjørende at det tilbys gode tjenester til psykisk syke i DPS-ene. Tilsynsrapporter viser at det er betydelige utfordringer med å sikre god kvalitet på dette tilbudet. Som interpellanten nevnte, iverksatte Statens helsetilsyn i 2008 et 2-årig tilsyn med spesialisthelsetjenestene i de distriktspsykiatriske sentrene. Etter et år utga tilsynet rapporten Distriktspsykiatriske sentre, landsdekkende tjeneste, varierende kvalitet. Rapporten er alvorlig og viser til grunnleggende svikt i tjenestetilbudet til psykisk syke. Rapporten er kort omtalt i Helse- og omsorgsdepartementets budsjettforslag for inneværende år. Men departementet uttaler selv at denne og andre tilsynsrapporter viser at svikt i helsetjenesten stadig gjentar seg. Det store spørsmålet er da hva helse- og omsorgsministeren som eier av helseforetakene gjør for å sikre kvaliteten og innholdet i behandlingstilbudet til psykisk syke og andre pasienter. Tilsynets oppgave er å avdekke svikt, mens helse- og omsorgsministeren har ansvar for å sikre at svikt ikke gjentar seg. Høyre fremmet i budsjettinnstillingen et forslag der vi ba om en redegjørelse for hvilke tiltak regjeringen har iverksatt for å rette opp generell svikt og mangler som Helsetilsynet har avdekket gjennom sine tilsynsrapporter de siste årene. Dessverre fikk forslaget bare støtte fra opposisjonspartiene, ikke fra regjeringspartiene. Og det er jo seg selv oppsiktsvekkende at regjeringspartiene ikke ønsker åpenhet om hvordan svikt i helsetjenesten følges opp. Vi forutsetter likevel at regjeringen tar ansvar for at svikt som påpekes av Helsetilsynet, følges opp overfor spesialisthelsetjenesten. Og jeg vil utfordre statsråden til å redegjøre for hvilke helt konkrete tiltak regjeringen har iverksatt for å forbedre kvaliteten i de distriktspsykiatriske sentrene i lys av den alvorlige tilsynsrapporten fra 2008. Høyre har foreslått en ny kvalitetsstrategi for helsetjenesten, som bl.a. omfatter utvikling av flere faglige retningslinjer for god behandling. For å forbedre kvaliteten må vi også vite noe om kvaliteten i helsetjenesten. Og samarbeidsregjeringen Bondevik II fikk utviklet 18 kvalitetsindikatorer, men deretter ser arbeidet ut til å ha stoppet opp. Fra Høyres side vil vi understreke at helsetjenesten må styres etter kvalitetsmål, ikke bare etter økonomiske mål. Dette er avgjørende for at pasientene skal få hjelp som faktisk hjelper. Fagforeningene har gjort og gjør mye viktig arbeid i forhold til kvalitetsutvikling i helsetjenesten. Og Legeforeningen har gjennomført flere såkalte gjennombruddsprosjekt innen psykisk helsevern. Et av dem heter KEP, kvalitet og effektivitet i polikliniske tjenester for mennesker med psykiske lidelser. Tiltaket ble etablert i samarbeid med Legeforeningen og samarbeidsregjeringen. 24 deltakergrupper fra 30 poliklinikker over hele landet arbeidet systematisk med å implementere og måle effekten av tiltak som skulle sikre bedre tjenester for psykisk syke. Eksempelvis ble det etablert tiltak for å redusere ventetid fra henvisning til spesialistvurdering, sikre bedre behandlingsforløp for pasientene og å styrke samarbeidet mellom poliklinikker og fastleger. I vår skal det gjennomføres et gjennombruddsprosjekt om tidlig oppdagelse og behandling av psykose. Og prosjektet retter seg både mot spesialisthelsetjenesten og primærhelsetjenesten, og er etablert i samarbeid mellom flere fagforeninger og brukerorganisasjonen. Jeg vil oppfordre statsråden til å sørge for at helseforetakene bidrar i dette viktige kvalitetsarbeidet, og ikke minst at erfaringer fra prosjektet brukes til å forbedre tilbudet til psykisk syke.